Vi skriver juli, og sommerferien godt i gang for mange. Vi tok en tur ut på gata for å høre litt om drammensernes ferieplaner. Mine ferieplaner jeg skal på krus med mannen min, og så har vi en uke til som vi ikke helt vet hva vi skal gjøre enda. Så kanskje noe fjelltur eller backpacking, så vi får se hva vi finner på. Vi skal en tur til Manchester, og så skal vi til Kristiansand en tur i august. Vi skal gifte oss. Det er vel hovedplanen. Blir det et ekstravagant bryllup, eller? Gårdsbryllup, ja. 84 gjester. Og... Ja, så det blir en del folk. Jeg drar til Sverige. Hva er det du skal gjøre i Sverige? Bade. Og du vet kanskje dra til en dyrepark. Bare hjemme, slapp av. Ta det rolig. Ja. Hva syns du om sommeren så langt? Det har vært litt skuffende, da. Nå har det liksom litt sånn høstvær nesten på starten. Har ikke merket det så mye, da, for begge to er lærlinger, så vi jobber jo fortsatt. Men når vi skal ferie, så bør det være bra vær. Hva er det beste med sommer, syns du? At det er varmt. Når det er varmt.